Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen! I dag skal jeg vise deg hvordan du kan lage ditt helt eget serverbilde, og hvordan du kan få en fargerik og fin MOTD, eller Message of the Day, som gjør at serveren din ser mye finere og proffere ut. Som vanlig så er videoen delt opp i kapitler, så da bør du gå rett ned i beskrivelsen og trykke på den delen du ønsker å vite mer om. Men det første jeg skal vise deg er hvordan du kan få et helt eget serverbilde her foran serveren din. Og dette virker for alle typer Minecraft-servere. Om det er en vanlig server, om det er en bucket-server, eller om det er en spigget-server, og så videre og så videre. Så la oss komme i gang! I denne videoen så skal jeg bruke profilbildet mitt som et eksempel. Så hvordan får jeg dette bildet foran serveren min i Minecraft? Det er egentlig veldig lett, men det er noen små ting du må huske på. Det ene er at bildet du bruker må være 64 pikseler ganger 64 pikseler. Og som du ser så står det 547 pikseler ganger 547 pikseler. Så dette bildet er alt for stort. Så hvordan fikser vi det? Det kan du gjøre i et hvilket som helst bilderedigingsprogram, for eksempel Paint.net eller Photoshop. You name it. Paint.net er gratis, men jeg bruker Photoshop. Så jeg høyreklikker på bildet mitt, og velger Åpne i. Her velger du det redigeringsprogrammet du ønsker å bruke. Jeg bruker Photoshop. Hvis du bruker Photoshop, er dette her veldig enkelt. Jeg vet ikke helt hvordan man gjør det i andre redigeringsprogram, men det er sikkert ganske likt. Hvis du bruker Photoshop, så går vi inn på Image, og så på Image Size. Og her kan du velge hvor lang den skal være, og hvor høy den skal være. Og siden bildet er maks 64 pikseler ganger 64 pikseler, så må vi velge 64, og 64 så gjør den det automatisk her i Photoshop. Og pass på at det står piksler her og ikke prosent. Når du har gjort det, så kan du trykke på OK. Deretter vil bildet vårt bli mye mindre, og du vil også miste veldig mye av kvaliteten, men det går greit siden det er så lite bilde uansett. Og så deretter trykker du på File og Save As. Filnavnet må være server-ikon med C, og formatet må være PNG, ellers så virker det ikke. Så når du har skrevet server-ikon som filnavn og valgt formatet PNG, så trykker du på Lagre. OK. Og så finner du frem det nye bildet ditt. Og nå er vi snart ferdige, for nå må du bare finne servermappen din og dra serverikonet inn i den mappen. Deretter, når vi starter serveren, så vil den finne det serverikonet og bruke det foran serveren. Så la oss prøve det. Så kan du gå inn i multiplayer, og her ser du at serverbildet har lastet på serveren din. Så gratulerer, nå har du et eget serverikon. Men teksten under serveren er fortsatt veldig kjedelig. A Minecraft server? Ja, no shit Sherlock. Så det neste steget er å gjøre denne her spennende og fargerik. Inni servermappen din så er det en fil som heter server, eller server.properties. Åpne den. Nederst i det tekstdokumentet så er det noe som heter MOTD. Jeg liker A Minecraft server, og det var akkurat det som sto under serveren vår, husker du det? MOTD, det står nemlig for Message of the Day, eller på norsk, melding av dagen, eller altså dagens melding. Så den kan vi bytte ut med det vi vil, for eksempel MVAS server tutorials. Ja, utropstegn, yay. Så trykker vi på fil og lagre. Jep, og så krysser vi ut og åpner serveren igjen. Og inn på serveren din så ser du at det står MVAS server tutorials, yay. Men det er fortsatt veldig kjedelig og grå, så hvordan legger vi til farger i MOTD-en din? Det skal vi gjøre på en webside som heter Sexy MOTD, og det passer jo veldig bra siden vi skal lage en skikkelig sexy og fargerik MOTD. Men man kan legge til mer enn bare farger. Man kan legge til hvordan skriften skal se ut, man kan velge om den skal være en tykkere type skrift, eller om den skal være en strek gjennom teksten, eller om den skal være strek under teksten, om den skal være skrå, eller om vi gjør den normal igjen, altså vanlige, litt tynne Minecraft-skriften. Og jeg vil at teksten på min MOTD skal være bold, altså den skal være litt tjukkere enn vanlig. Så velger jeg bold her og trykker på add ved siden av den. Og da kommer det opp bold, hashtag, bold, hashtag. Og det jeg skriver bak det her blir tjukk skrift. Men jeg vil også legge til en farge, så da velger jeg grønn, for jeg vil at det skal være litt grønt her. Så da trykker jeg på add ved siden av grønn, og da vil det komme opp green også. Og så kan jeg skrive det jeg vil. Online skriver jeg, så det ser litt tøft ut. Og det som jeg skriver her da, det vil bli tjukk skrift og grønn skrift. Og så kan jeg velge en annen farge, for eksempel gull. For da vil den bytte farge fra grønn til gull, ettersom vi skriver det her. Så skriver vi MVAS server tutorials. Utropstegn, det må man alltid ha på slutten. Det vil fortsatt også være tjukk skrift, fordi det har vi ikke gjort om på, det har vi ikke sagt at den skal ikke være lenger, så den vil fortsette å være tjukk. Så nå, når vi er ferdige, så kan vi trykke på Make it a MOTD, eller Make it a Message of the Day.
knappen der. Og så vil det komme opp litt tekst her med veldig rare tegn og sånne ting. Men ta det med ro, det er nemlig fargekodene og de boldkodene som den har lagt til for oss. Så da kan vi bare markere det. Høyreklikke og trykke på kopier, eller trykke på Ctrl-C. Og så kan du gå tilbake til der hvor det står Server Properties, og skrive inn den nye MOTD-en her ved å trykke på Ctrl og V, eller ved å gå inn på Limin her oppe. Det ser litt rart ut, men når vi åpner Microsoft-serveren og ser på den, så vil det se utrolig kult ut. Så vi trykker på Fil og Lagre igjen. Lagre-knappen der. Og så krysser vi ut den, og så åpner vi Microsoft-serveren med Startup Bat. Og så kan du åpne Multiplayer. Og så ser du at det står, å nei, yay, MVAS Server Tutorials er oppe. Strålende, så la oss logge inn der. Og her er serveren din. Tjoho, strålende. Jeg vet ikke hvorfor den ikke ble sånn tjukk som vi fortalte den skulle bli, men samme det. Den ser fortsatt veldig kul ut. Så jeg håper virkelig at denne tutorialen var hjelpsom, og at serveren din ser litt proffere ut og litt finere ut enn den gjorde før. Så tusen takk for at du så på, så ses vi i neste video. Ha det bra, folkens.